Hei dere, i dag skal jeg vise hvordan jeg lager guacamole. Hellstrøm could never. Ok, så det du trenger er dipmix guacamole, fordi vi orker ikke å drive med sånn krydder og stull. Her har du alt krydder i en påse. Jeg har her med Stella forresten. Si hei. Hei, Stella Dalton på Instagram. Dalton. Så er det bare å ha to avokados. Så gjør det så enkelt som med en kniv, bare gasser den rett gjennom. Så er det ikke verre enn å bare kjøre en liten omvridning. Skal jeg gære? Der. Å fy faen, det gir meg... Ok. Og så er det viktig å finne, når du kommer rundt, så er det viktig å finne den der. Au! Nå er det mye som skjer her. Hallo! Fy faen. Nei. Jeg var hele kvelden, så da må jeg bare vente til denne fokuserer, vet du hva? Der er vi. Når du kommer rundt med kniven, så er det viktig å komme inn på samme linje som før, sånn at det ikke blir noe tull. Skjønner du hva du mener? Ja, ikke, men nei. Nå gikk det ene kameraet tom for strøm, så nå har vi den andre leiret og fant et eller annet sånn stygt familiekamera, faktisk, så det. I'm so dedicated just for making guacamole on YouTube. Har jeg glemt nøklene da? De står ved døra. Jeg gleder å ta nøklene av døra, faktisk, så da... Come with me, you guys. Earthquake? Ok. Ja. Nå får hele YouTube-Norge se hvor du bor. Nei, gud. Blur. Altså, alle videoene mine er jo filmet rett utenfor den døra der, så det... På gule sider. Så finner du både telefonnummer og adresse. Ja. Herregud, det lukter veldig harsj. Gjorde ikke det? Nei, jeg tøtte meg selv. Å, herregud. Nei, gud. Nå må vi gå. Ofte betyr at man skal gå når da hører man en lukter harsj. For at hvis politiet kommer nå, så kan de ta oss. For at da har vi altså... Hvis ikke vi lukter harsj, og jeg... Ja, nå er vi narkotikamisbrukere. Kommer seg inn. Se på det her. Se inni her. Det er spaet mitt. Det er ikke greit, ass. Det er min spa. Det er ikke innenfor. Jeg føler det er sånn inside the mind, jeg tror det. Welcome to my crib. Her er det oppgang. Hvis ikke vi har fått noe post. Nei, det var ikke så... Jeg har ikke akkurat mye plass. Junkyard, så jeg blir sponset dere noen gang. Jeg må hente det på postkontoret nå, for det er ikke så veldig stor plass inni her. Du sa heisen? Ja, fire etasjer da. Oi, det var litt weird sex. Men nå så har vi i hvert fall fått hentet kamera, nå skal vi lage guacamole for you guys. Hæ? Stopp. Fjerde etasje. Oi. Hva faen du med? Hallo, hva? Veldig gøy. Jeg skal ta med at jeg er liksom glad for meg at jeg ikke ser nøkkelhullet. Det er så gøy. Så funket det, for faen. Hey guys. Takk mamma for at du kjøpte dette familiekameraet i 2007. Er det zooma inn, eller er det sånn det skal være? Ja, ikke sant? Da må vi gjøre sånn, faktisk. Sånn. Ok, so we're back. Og det vi kom til da, var jo at vi hadde kjørt rundt med kniven. Og det eneste man gjør da, er at man tar hver sin side, og så bare... Sånn. Enkelt og greit. Og så har vi jo denne her steinen da. Pass på ikke skjære det rum, og spør foreldrene om lov til å gjøre dette. Ikke sant? Da går det ikke. Se her nå. Se, og så bare vri. Voila! Så enkelt kan det gikk. Så der har vi det. Da kan du få lov til å passe på de som ikke driver borte, ikke sant? Og så gjør vi akkurat samme med denne. Og putter på litt iMovie bakgrunnsmusikk. Oi, den ble litt kinkig, for den ble litt for liten der, men det er som samme egentlig. Og så er det den. Oi faen. Fire avokado. Fire biter, to avokado. Og så er det bare til å hente en skje, faktisk. Og så gjør vi så enkelt sånn at vi bare tar skjea sånn. Gjennom hele avokadoen. Gasser den ned. Nå ser vi at det er litt mer igjen. Vi må få med alt sammen. Så gjør vi det med alle fire. Da var det ferdig, så da er det bare å kaste de fire skala. Så er det bare å passe alle de nedi der. Alle de skala. Ja, husk å kildesortere alle sammen. Let's be a good forbilde. Liker ikke det lyset her så veldig ennå. Og så er jeg egentlig veldig glad i å bruke stavmikser.
Her er stavmikser. Da, nå har jeg endret planen din. Nå skal vi bruke stavmikser. Hvis man gidder, så er det jo bare å ta oss og bruke ikke kniv, men gaffel og bare mæsje de. Men det er litt tungvint for meg. Så da har jeg hentet en sånn desilitermål, eller litermål om du vil. Gasser vi bare alle de over deg. Jeg tror ikke gasser er et verb. Nei, men jeg lager det til et verb. Og så kjører vi den stavmikseren i gang. Det er veldig viktig å ikke ha hendene der, for da kuttes det. Kuttes så jævlig. Da blir det bruk av målet. Jeg tror du skal gå, jeg, dere. Så er det bare å mæsje i vei. Og der er vi ferdige. Og der er det bare å... Sånn. Jeg tror vel naboen at det er masseskyting i leilighet... Kjappa til... Nei. Oh my god, nå må vi huske å vaske dette da. Ja. Skal mamma putte den i oppvaskmaskinen? Se for en deilig smørje vi har laget oppi her nå. Så nå skal Stella få æren av å putte guacamole-krydderet. Var det? Nei, det er ikke den, vet du. For det er bare halvøy. Det er en gammel dipmix. Legg den vekk. Der er den nye. Nye dipmix fra Santa Maria. Åpner vi bare sånn her? Yes. Så er det bare å helle på. Fantastisk. Nudelish. Det er så mye enklere når du liksom driver masse krydder og chili og sitron og lime og... At du bare har det i den der lille røde boksen, det synes jeg er veldig greit. Og nå, dere, nå kommer kniven, nei, gafferen heter det. Så hvis du vil holde den litt nå, kanskje filme oppi der. Jeg rører rødt. Bare få dette til å komme seg inn i hverandre. Slik da, og det er masse god avokado. Og der, dere, har vi guacamole. Og det som er veldig greit med guacamole er å... Dyppe med litt tortilla, det lær jeg morer. Så nå blir det først og fremst. Ok, det var ikke så bra lys, men swag. Taste test. Må ha ganske mye på, altså. 1, 2, 3. Nå venter jeg på Thomas, dere. Det var godt, ja. Terningkast. Terningkast 5 av 6. Takk for at du så på. Vi snakkes i neste video. Abonner, subscribe. Følg Stella Dalen på Instagram. Link i bio. Abonner, like, kommenter. Snakk sånn at plane til Bora Bora. Oi faen, da fikk vi litt guacamole på linsen, rett og slett.